Right. La oss spille litt Insurgency Sandstorm. Små versus, små PvP. Kjører vi normal. Jeg har ikke kommet så veldig langt på klassen her, på å si som det her er brutalt. Jeg spiller sånn Call of Duty, og så går jeg over til det her etterpå. Ja, det er to helt forskjellige ting, altså. Det her er mer realistisk. Det er ikke fullt realistisk, men det er brutalt. Tar gå rifle med det, altså. Eller ja, ta rifle. SKS. Ja. Eller M16. 2016. Tar vi den. Ja, det med armor og light armor da. Så ikke vi løper så sakte. Bam. Og alt er noe, ja, hun er gassmennesk. Bam. Get ready! Okay, let's do it! Hakdalakh inshallah. Helt enig. Jeg skjønner ingenting av det du sier. You should run. Den skjønte jeg. Right, let's go. I'm on the gun. Nah, I'm on the gun. Yalla, okay. All right, get ready, ready. All right, I'm out. Det her... OK, trygt! Holy crap! Jeg ikke forholdt meg trygg! Jeg ser absolutt ingenting! Oh, OK! Vi er der, ja. Au. Se den nye priset. Au. Se, sånn, nå må jeg vente til vi tar over. Nei, reinforcements på hjemme der, ja. Åh, ja, vi har ikke tatt på Red Dot Sight eller noe. Men jeg liker å skyte etter et skudd. Er det noen skudd som heter her? Hvis du ser den her når jeg skyter noen, så... Ja, det er burst, ja. Ja, jeg er reloading! Hadde det vært auto, så hadde det bare recoil, bare woof! Må jeg alltid vri huet mitt jævlig når jeg er rundt i rundt i hjørnet? Dette vil jeg faen være mer nervøs. Her vet du den der... skrekspill. Hei, hei, hei. Her er teammates. Hei, hei. Så smukk. Jeg går sikkert på den teamet. Dette følte jeg var veldig usatt. Veldig, veldig usatt. Trappa opp. Hvorfor visker?
Der trakk han opp. På lada der, for å ha et magasin som Eskedyr! Dette her ekstremt brutalt. Hopp, hopp, hopp. Kan jeg skifte? Nei, det kan jeg ikke. Det ingen knapp på kjørselen, jeg kan skifte klas her. Nei. Team! Hold on, reinforcements! We're the last ones! Yalla, let's do this! Oh, faen meg. Vil du virkelig stå på at jeg får dette her? Oi, jeg hadde ikke mye poeng. Jeg kjører der. Skye? Nei, da var det noe fikk jeg spørre at jeg kunne målt over det. Det er så! Not safe, not safe. Not safe. Securing Alpha. Jeg er der allerede. Right. Faen, tok jeg tenker alle dine først. Skulle ha gått for SKS-en. Det er out of reforms nå, ja. En mot... Hev. Good luck check. Insurgency Sandstorm er jo litt brutalt enn enda mer taktisk. Men det er jo også noe vi kommer til å prøve under Gamescom. Så de får også mer detaljer på hva som skjer videre og litt sånne ting, så det blir jo spennende å se.